Det var en gang to brødre som bodde i en by i Persia. Den ene het Kasim, og den andre Ali Baba. Det vesle som faren etterlot dem, delte han likt mellom dem. Men skjebnen ville at det skulle bli stor forskjell på hva de eide. For Kasim giftet seg med en kvinne som snart arvet både penger og et stort varelager, så han ble plutselig en av de rikeste kjøpmennene i byen. Men Ali Baba giftet seg med en fattig pike og levde i trange kår. Han oppholdt livet ved å hugge ved og dro hver dag til skogs med tre esler som han lesset veden på. En dag da han var ute i skogen og holdt på å lesse veden på eslene, fikk han se en stor støvsky i det fjerne. Det hadde ikke vært noe snakk om røvere i disse traktene, men for sikkerhets skyld kløv Ali Baba opp i et stort tre og gjemte seg mellom grenene. Der satt han slik at han kunne se uten å bli sett, og treet sto like ved en klippe som var så bratt på alle kanter at ingen kunne klyve opp på den. Snart spredte støvskyen seg, og flokken kom ridende frem til klippen. Der steg de av hestene, og Ali Baba tellet dem og fant at de var 40 stykker. Han syntes de så ut som røvere, og det var de også. Men de lot alltid denne trakten i fred og røvet andre steder. Her møttes de bare en gang iblant, og vi skal snart høre grunnen. Rytterne bandt hestene og ga dem fôr, og så tok de salposene med og gikk frem til klippeveggen. Her stanset høvdingen deres og ropte så høyt at Ali Baba kunne høre hvert ord. «Sesam! Sesam! Lukk deg opp!»